varmt også. Okay. Varmt, ikke brennende. Det svekker først, eller? Ja. Hvis vi så får en danske dune. Vi starter med en slott vi har etter... In English, please. Vi starter med en slott vi har etter Hans Brimi. Altså, det er en gammel springverk fra Bestlandet oppe i Gudbrandsdalen. Ok. Det er en sang som, som visst nok skal stamme fra de underjordiske. We start with a old traditional song from Gudbrandsdalen, eastern side of Norway. It's the tale says it's from the grey people who lives underground. So here it is. All right. People in there. Troll. Troll. Thank you.
Hvor er det? Nei, det er bare... Ja, det er bare...